Ja vel, da har jeg fått tak i en journalist i NRK, fordi jeg skrev en sak om oljefond i dag morgen. Og denne verdiutviklende andre, det er det samme systemet de holder på med. Folk forstår ikke bedre av det de skriver i groen, for så lenge du ikke henger det opp i noe som er realverdier. Og jeg har jo prøvd å jobbe med dette lenge, og får ikke kontakt med noen. Prøvde NRK, nei, vi har ikke tak i det heller, og kommer et opptak der vi får høre. Men så kan jeg spore opp denne ene journalisten, og hun har svart. Og jeg sendte en mail i dag morgen, det ser dere på filmen, det jeg har sendt, og jeg vil ha et svar. For, men hun jeg snakket med en veldig hyggelig dame av det, og hun takte for det, og virket interessert. Men det har jeg jo sett før, at journalisterne virker veldig interessert. Men hører du aldri noe mer, for det er sikkert en måte de bruker det på det, liksom. Så dette går på dette med verdimål av gull. For det synes jeg angår oss alle, og nå er de, nå er de samlet der i Arendal, og hun var der nå, så jeg har da gitt meg en rask innføring i dette, og det ser dere, det kommer på den litte filmslutten som kommer etterpå nå, hva jeg sender på mail til dem, og når de ikke folk vil svare, holdt jeg på å si. Så må vi jo gå på journalisten, for jeg har prøvd både med, jeg husker ikke hvem det var, jeg ringte til for hele stunden som jeg holdt på med dette her, men fikk aldri noe svar. Alle skulle med en annen. Men nå er det i hvert fall en NRK-journalist som har fått i oppdrag, kalte jeg på deg, og spør igjen dette, og se på den mailen jeg sender, så må vi se hva som kommer ut av det. For i de tider vi lever nå, så har de vel opplysningsplikt. Det mener jeg. Så får vi se om hun journalisten og seg nå snakket med, og om hun kommer tilbake og begynner å stille noen kritiske spørsmål når Arendal er disse folkene som er der borte. Så nå får du den andre, det som jeg tok opp. Ja vel, jeg kom over denne NRK-artikkelen i dag om oljefond, og det er jo engasjert meg litt. Og jeg sendte da en mail til disse to damene i dag morges når jeg så den. Og jeg forventer jo å få et svar tilbake da, eller mail tilbake med etter da, men det fikk jeg ikke. Så ringer jeg til de nå, for jeg har lyst til å, hvis de tar kontakt med meg da, så vil jeg snakke med deg. Så nå skal du få opplest det så vært første samtalen. Ja du, det var jeg ferdig, Gimra. Du vet, så det var to journalister som skrev noe oljefond i dag. Caroline Johansen og ei Ranghild, er det råd til sterk med deg i telefonen? Har du noe innspill til det? Ja, jeg har sendt en mail til deg, men jeg har ikke hørt noe her ifra deg. Så jeg bare lurer om jeg gjør noe sterk med deg, for det er 0-30-30 som tar imot slikt. Ja, men ikke det er tips det? Likt det. Ja, men jeg sendte mail til deg, og så er det så sterk med deg. Går ikke det an å snakke med journalister enn det går? Men hvis det er, hvis du har saksopplysninger eller tips eller innspill til saker, så er det 0-30-30 som er riktig sted å ha med deg. Ja, ja, det forstår jeg. Men hvis du har lyst til å prate med deg, er ikke det mulig? Jeg anbefaler jo at du tar det med 0-30-30. Åja, ja vel. Takk det. Ha det. Takk det. Ha det greit. Det gjorde jeg jo også. Jeg tok jo og ringte til deg også. Jeg tenkte bare litt av slutten. Dette her er håpløst, det de holder på med. Det er for ikke for folk i NRK. Det er et politisk verktøy, det er jeg helt overvist om. For jeg prøver før å komme i kontakt med dem, men det er helt umulig. Det var jo det jeg gjorde. Sendte det på mail til dem, for det var det de opplyste om den der telefonen der. Men jeg kan ta så... Det er helt snodig dette her. Det er helt utrolig at statskanalen skal være så vanskelig å få tak i. Så jeg kan bare lure hva misjon egentlig det har, for dette oljefondet eller pensjonsfondet utlandet, det angår oss jo alle. Og så skal du ikke kunne, kan ikke komme i kontakt med NRK en gang, hvis du har sendt noe som er litt
krevende spørsmål. Så her har du da, jeg sendte deg i 14. august klokka 10. 14. august, jeg bare skrev litt, forklarte, henviste til en Dagens Næringsliv som stod på julaften i 2019. Og så har jeg da gjort dette her som jeg holder på med, og verdi, altså rekne ut hva verdi egentlig oljefondet har i gull, for jeg sitter over så mye amatørmessig de har skrevet. I alle medier, da jeg går nettavisen, så jeg avskørte først, de drev jo mer med, du ble jo mer usikker hva de holdt på med, eller, så da jeg begynte å se litt på dette, og har vist da litt hva gull har gått, for dette trodde jeg angår, trodde jeg var felles, jeg trodde NRK hadde med Norges befolkning og sitt beste, så jeg må jo kunne gi meg et svar når jeg har lyst til å spørre om noe. For det har jeg prøvd å høre om, men du får ikke noe svar. Du ringer rundt forbi, det er ingen som liksom svarer. Det er bare sånn god dag med en økseskaft. For jeg har litt erfaring med dette. Så jeg føler NRK driver med direkte, vil opplyse ikke folk hva de holder på med. Så jeg får følge opp dette her, Anna. Så skal jeg bare legge til at jeg har fått tak i av en av damer, og hun virker veldig hyggelig og takte og virker interessert i dette, så det har jeg også på opptak, men det legger jeg ikke ut. Så får vi se om hun gjør jobben sin. Hvis ikke, så får vi gå et steg videre, for da får jeg det også avslørt at det der er en metodikk de bruker, at du kan ringe til henne og få tak i henne, så virker de veldig hyggelig i møtekommende, og så skjer det ingenting. Nei, for det har jeg opplevd mange ganger før. Så dette er så viktig, at dette her, den metoden her skal jeg ikke få lov til å bruke her. Her skal noen skal stå til ansvar. Og det er viktig å få fokus på dette nå, for det er jo ingen som snakker om dette. Så her må vi prøve å presse frem et svar, i min oppfatning. For dette er alvorlig, det vi nå ser. Og nå er de å feire seg selv i Arendal, og da får de pikene svare på det som er litt ubehageligt også. De får komme med en grunn hvorfor de norske politikere, eller Norges Bank, eller hvem da, nå er jeg som bestemmer dette her, de skulle på en annen adle, så får de i hvert fall grunngjøre hvorfor de ikke gjør det. For hele Europa har jo gull som reserve, gullreserve, kun Norges ikke har. Og det vil jeg ha en forklaring på. Og noen burde jo også stilt et kritisk spørsmål, at akkurat for 20 år siden så selgte Norge sitt gull. Så var det de da hadde sendt over til England under krigen. Og det selgte de når det var på lågast, det var Kjell Magne Bondevik. I 2004 så selgte gullet da gullreserven til Norge for ca. 3 millioner kroner. Og hadde de hatt den gullet, det gullet der, i dag så hadde det vært verdt ca. 30 millioner. Noen må ta ansvar for det også. Og de må i hvert fall kunne diskutere at det var en feil. For jeg er den oppfatningen at politikerne gjør bare feil på feil på feil. Og det er da alle skulle på en annen, men jeg tror like godt det kan være Høyre og FRP gjerne, som var med å støtte det og få privatisert dette gullet. Det er jo en hypotese da, men for det har vært mye hemmelighet, så har det aldri vært debattert. Debattert heter det. Hva for Norge selger det? Det er en flause. For tross alt 3 millioner for 20 år siden, de gikk ikke til å få 30 millioner på oljefondet, for det er plassert der for de 3 milliardene, som jeg hadde den gangen. Så det er amatører som holder på her, Anna. Det er både journalister og økonomer og politikere og konsulenter, jeg vet ikke hvem det er, enten har de ikke kompetanse på dette, ellers er de betalte for å ignorere dette og alt det annet. For dette er en skandale, og hvis vi ikke skal kunne snakke om skandalene i Norge, ja, da er vi i hvert fall ikke demokrati. Og har vi ikke demokrati, så er det i hvert fall helt feil å være i Arendal og feire seg selv. For da er de i Arendal for å feire diktaturer, hvis vi ikke skal kunne diskutere ubehagelige ting.
Så det er akkurat som, dette her er enda større skandale, vil jeg si. Eller kan bli enda større skandale med oljefondet, eller vaksinen. Og det skal jo ikke heller debatteres. Så her er det noe som lukter voldigt, at de må døype om Arendalsvega, og det er diktaturvega de feirer seg på. For det er det det er. Hvis ikke de kunne ta opp det som opptaker folk flest, bare fordi at folk ikke har kunnskap om det, skal de ignorere det. Og NRK er rikskanalen, eller på seg, er betalt av politikerne. De har ikke noe hensyn å ta til reklameinntekt og sånne ting. Så hvis ikke NRK tar tak i dette, så må de bare legge ned NRK, for da er det et politisk propagandaverktøy for det politiske Norge. Og det er det jeg mistenker det. Jeg har mistenkt det lenge, men nå har vi en gyllen mulighet for å presse dette frem. Og hvis ikke, så er det noen som kan tipse andre politikere. Så er noe i Arendalsvega om denne videoen der, Anna. Og stille noen kritiske spørsmål, hva de holder på med. For det er ikke bare fest og bazaar nå. Nå er det alvor, det som skjer. Nå ser jeg fyller med gullprisen, nå er det snart all time high i dag igjen. Og sånn har det vært. Olje, og hvis du gjør om oljefondet oljefondet i gull, så taper vi verdier, så det synger etter. Og hvis du ikke klarer å stoppe den her, så slutt så er hele oljefondet blåst. Og for det er så grevligt oppblåst nå på grunn av låge kroneverdien, så er det lureri de holder på med. Og hvorfor ingen begynner å rekne på dette? Og med en gang du kan knekke den koden med at gull, det er en gammel måte å rekne ut verdimål på. Så ser du at en tiendeklassing hadde sett dette. Og hvorfor ikke journalister, økonomer og politikere, noen ser dette? Det er det som er meg ubegripelig. Det er derfor jeg tror dette her er den største skandalen i historien. Dette her henger ihop med Agenda 2030 og dette her greiene. Men jeg vet det er mye uvitenskap blant politikere, det vet jeg. Fordi de er jo bare puppets. Det er jo ikke noen som har arbeidet og drevet med verdiskapen selv av dem. Men nå må vi presse frem. Nå håper jeg andre også kan presse på og ta kontakt med politikerne og få presse frem et svar på dette her. For dette angår oss alle, og ikke minst fremtidige generasjoner. Kanskje nytter ikke det om det er aldri så mye milliarder av oljefondene, hvis det er Fiat eller monopolpenger. Så hjelper det ingenting. Ingenting hjelper det. Å finne ut av dette her, om dette gullet som var solgt for 20 år siden, var det solgt, eller var det bare privatisert? Så det er folk i Norge som vet om dette her. For dette stemmer ikke. Hele verden holder på å snakke om gull og sølv og briks og olje skal omsettes til gull og det. Og her i Norge er det helt taust. Så her er det noe som lukter lang vei, sånn som jeg oppfatter det. Og hvis de ikke tør å snakke om det, så er det enda verre. Da viser det bare her er det en noe som ikke tår dagens lys blant disse her som er å feire seg selv i Arendal nå. Så får vi se om det er diktaturvega, eller hva de er her å feire seg for.